Blindkaptein Håvard Fuglem står her igjen. Vi har notert oss for en ny seier på bortebane. Sist var det 6-0 over NTNU. I dag økte vi med ytterligere to mål og vann 8-2. Hva skal vi si? Nei, det var solid over hele linja, synes jeg. Vi har noe forfall hadde de siste kampene her, og da ble det litt rockeringer på laget, og jeg synes dem som kommer inn gjør en særdeles figur. Jeg synes vi møter et tannløst landslagslag som ikke skaper en omverdens ting. Litt sånn bismak en ring for oss å svelle bak og slippe inn to mål på en sånn dag, men vi fosser jo angrepet med mye folk, så blir det litt... Neste utfordring er Rosenborg 3. Vi som var i klubben i fjor husker at det ikke gikk særlig bra i fjor. Hvordan skal man unngå å på en måte blamere seg mot det unge og entusiastiske Rosenborg-laget? Vi varierte veldig prestasjoner tidlig i sesongen, og det gjorde vi egentlig som helhet i hele fjorsesongen. Jeg synes vi fremstår som et mye mer solid lag i år. Mye mer... ber i flere posisjoner, og vi med helhetlig, så jeg ikke redd for at vi skal gjøre noen dårlige figurer hjemme på Trostpark. Fornøyd med egen innsats nå? Ja, jeg veldig fornøyd med egen innsats, og nytt cornermål. Hvor mange mål har du i år så langt? Nei, jeg har 4. Og i fjor ble det? 7. Året før ble det? 11. Da tok jeg straffene.